Jeg kjenner det på meg at jeg ikke liker muslimske skoler, sier Aya. Han tenker da på indoktrineringen, på segregeringen og på utenforskapet, som en nødvendighet følger med en livssynsskole hvis den bygger på en antidemokratisk, antimenneskerettslig og antisekulær samfunnsmodell. Og det gjør nok de fleste muslimske skoler som har som basis en konservativ tolkning av skriftene. Det går imidlertid ikke an å forby muslimske skoler samtidig med at en tillater opprettelsen av kristne skoler. Få livssynsskolene ut av systemet for den allmenne utdanningen. Skap fullstendig skille mellom religion og stat.